God søndag her fra Skøyen kirke. I dag skulle jeg virkelig ønske at dere var her sammen med meg. For i dag er kirkerommet badet i lyset fra alterbildet vårt. Og dere som har vært her, dere vet hvordan det ser ut. Når kirken er fylt av blått, rødt, gult, hvitt og lilla lys fra solen som gløder gjennom Kristusrosen. I dag synes jeg det var en ekstra fin påminnelse at Guds lys skinner på oss også i disse tider. I dag står jeg her helt alene. Det er ingen musikk og ingen mennesker i benkeradene. Men jeg er her, og vi er kirke sammen. For selv om jeg står her alene nå, så betyr ikke det at kirka ikke er. Kirka er nemlig oss, alle verdens kirker. Vi hører sammen, og det synes jeg er en god påminnelse i disse dager. Noe av det fineste jeg vet med å være prest, det er å få møte mennesker. Mennesker i alle livets faser. Hit til kirka kommer barnefamilier som skal bære sin minste til dåp, i glede rundt døpefonten. Hit kommer mennesker som skal bære en av de de er glad i, ut herfra i en kiste, til en siste avsked. Og hit kommer konfirmanter, barn. Her er huset fylt av både gråt og latter uka igjennom. Det savner jeg. Det er det fine med å være prest og å være kirke. At vi hører til med hele oss og med hele livet. De siste to ukene har blitt en ekstra påminnelse om akkurat dette. At når jeg ser dere gjennom videochatter, snakker med dere gjennom telefon, eller de kanskje ikke har kontakt med dere i det hele tatt, fordi kaffebønnen er stengt og ingen kommer innom og slår av en prat til lunsj, da er det ekstra rart å ikke se dere, men ekstra fint å vite at vi er, og at vi hører til sammen, midt oppi alt dette. Jeg har tatt med meg noe av det fineste jeg eier i dag. Og det er et kors. Og det fikk jeg i gave av min mormor, da jeg ble ordinert til prest. Nå skal jeg bare sette fra meg kameraet her, sånn at det faktisk går an å vise dere samtidig som jeg holder. Sånn. Dette korset fikk jeg da jeg ble ordinert til prest. Og bak på det korset så står det en inskripsjon. Det står, jeg vet ikke om dere klarer å lese det, men det står, nei, det går ikke. Men det står mitt navn, og så står det mormor sitt navn. Mitt navn Eva og Sigrid. Og da jeg fikk det korset så ble jeg så glad, for da tenkte jeg at det betyr at vi hører sammen. Hun har tenkt på meg, og jeg tenker på henne. Og så står det også på dette korset, minne fra bestemor. Og da jeg fikk det korset, så fortalte mormor meg at det var det ikke hun som hadde skrevet inn. Det hadde stått der også da hun fikk det av sin bestemor. Og sånn ble det korset for meg en påminnelse om at jeg og min mormor hører sammen, og slekta bakover, men ikke bare oss. Dette er jo kirkas symbol. Og det er et symbol på at vi hører til. Og akkurat som navnene på dette korset hører sammen, så hører vi sammen. Og det er jo ikke tilfeldig, tror jeg, at det kanskje det er tilfeldig, men korset har to forskjellige linjer. Det har en vertikal linje og en horisontal linje. Og jeg tenker ganske ofte at den horisontale linja i korset, den er oss,
relasjonen oss imellom, mellom deg og meg, mellom mennesker, at vi hører sammen. Og så den jeg er veldig dårlig på horisontal og vertikal, det var litt flaut. Men den vertikale linja som går ovenfra og ned, den linja mellom oss og Gud. Så den horisontale linja viser oss at vi hører sammen med hverandre, og den vertikale linja viser oss at vi hører sammen med Gud. Og sånn korset en påminnelse om at vi hører sammen, også nå som vi ikke kan se hverandre. Og så hører vi sammen med alle verden over. I dag det kanskje ekstra fint å bli minnet på, for i dag det fasteaksjonsdag. Og vi skulle vært ute og samlet inn penger til rent vann til mennesker i verden. Og vi har nok kanskje de siste dagene blitt særlig oppmerksomme på hvor viktig rent vann er. Og det finnes de som trenger det mer enn oss. Så i dag håper jeg at dere vil være med på fasteaksjonen, selv om ikke konfirmantene kommer på døra, men gi digitalt. Før vi avslutter her nå, så skal vi tenne noen lys og be sammen. Og så kommer vi til å følge gudstjenesten fra Oslo Domkirke, som begynner klokka 11. Den sendes på TV, på NRK og radio. Og den vil også bli streamet på Facebook og nett. Her har vi lysgloben vår, og i den tenner vi lys. Og i dag tenner jeg et lys for dere. Og for at vi skal kjenne at vi hører sammen, selv om ikke vi kan være sammen. Og så tenner jeg et lys for Skøyen menighet sine venner i Sør-Sudan. Et lys om at de må kjenne at vi med dem i alt det de opplever. Og så tenner jeg et lys for alle oss og alt det vi bærer på i våre hjerter. Og så legger vi det hos Gud. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.